Hjalmar Andersen løper sammen med engelskmannen John Hearn, som uheldig og faller. Den siste runden blir derfor forholdsvis svak. Og da han går mot mål, han sliten. Tjue sekunder bedre enn Van der Fort, som gikk sitt beste løp for året. Og nå vinner denne vår tids største skøyteløper sin tredje gullmedalje på olympisk rekord 16.45.8.